kom jo da fra teaterverden, ikke sant, som skuespiller inn i dette her. Og derfor så ble det jo, det var i grunn litt lurt det, at det kom en av deres egne inn og skulle intervjue, for da slappet alle av og tenkte, dette er ikke noe farlig. Nei, da, det er ikke noe farlig, Wenche Medbø, nei, det er ikke farlig. Så da åpnet det seg, det ble en avslappet stemning, og vi fikk liksom noen samtaler og noen intervjuer som jeg tror har blitt litt unike. Vi har jo 120 timers film, og vi har intervjuene har tatt fra 1 til 4 timer. Og vi har intervjuet, jeg må se litt på lappen da, men jeg skal komme litt tilbake til. Men utgangspunktet vårt, da vi begynte med dette her, det begynte nok så fort etter at jeg tiltrådte som styreleder på Teatermuseet, og tenke at vi må få intervjuet den levende kildematerialen mens den fremdeles lever. Og det var jo veldig mange gamle mennesker, vi begynte jo med de gamle. Så vi begynte å lave en søknad da, til Norsk Kulturråd, og det tok jo sin tid å få den ordentlig på plass, og vi fikk bevilget penger i 2005, ett år før konsolideringen med Oslo Museum, hvor Interkulturelt Museum og Teatermuseet ble en, og Bymuseet ble slått sammen. Og så begynte vi med vårt intervjuprosjekt i 2007. Da var det liksom alt klart til å gjøre det. Vi fikk bare en liten sum av de pengene vi hadde søkt. Vi fikk 750 000. Men på Teatermuseet var det masse som skulle arkiveres. Og det vet Kristin alt om. Alle gjenstandene, for de var da lagt inn på filer og sånn som var... Ja, de var ikke noe tess. Men i hvert fall, så det ble gjort, og det er jo fantastisk flott. Så vi har også fått penger fra Norsk Skuespillerforbunds vederlagsfond. Og vi fikk penger fra Venneforeningen til Teatermuseet, og vi fikk til og med penger fra Norsk Sceneinstruktørforening for å kunne gjennomføre de intervjuene vi har gjort. Nå skal jeg bare se akkurat. Og det vi gjorde først, det var jo at vi var en gruppe med teatervitere for å få dette for forskning, som satt sammen og fant ut hvilke felles spørsmål er det viktig å stille, sånn at det blir et skikkelig materiale for ettertidens forskere. I dette teamet hadde vi med oss et lite filmteam. For det jeg tenkte som så, en ting er å gå ut og intervjue og få det på lyd, men uten bilde i dagens, sånn som dagen er i dag, det er ikke noe særlig verdt. Så vi har da hatt med oss et flott lite filmteam, som ble ledet av Mariken Halle, som er Bartholds barnebarn, og som nå er filmregissør og ganske kommet seg godt i gang. Og hun hadde med seg sine filmstudenter, som var med og hjalp oss. Så de var en liten gruppe på 4-5 stykker, som var med oss på alle intervjuene og intervjuet, og fikk også lov å komme med sine spørsmål til intervjuobjektene, for det var fint med å ha en ung stemme som også stiller noen spørsmål. Nå skal jeg komme til alle de vi har intervjuet. Altså det er, hvor står det en da? Så på neste side. Det er, skal vi se, her er det. Altså 27 skuespillere, 12 instruktører, 7 teatersjefer, diverse barn av teaterfamilier, styreleder, økonomiansvarlige, produsenter, arkivarer, produksjonsledere, inspisienter og andre teaterarbeidere. Tilsammen 54 stykker som har blitt intervjuet i stort og smått. Og noen intervjuer var selvfølgelig kortere enn de andre. De viktigste var 4 timer lange. Vi holdt på frem til 2012 med dette arbeidet. De siste intervjuene ble gjort i 2012. Og nå er vi så lykkelige. Anne og jeg er jo bare overlykkelige over at Mo i Rana og dette store arkivet dere har her oppe, at vi skal få lov å komme inn i det. Og vår drøm, som var der helt fra begynnelsen, vi snakket jo mye med Toralf Berg, det med å få en database, det var liksom det som var målet vårt, så folk kunne gå inn og finne og hente ut. Og vi har jo da kontakt med Elisabeth, som skal hjelpe meg litt her også teknisk, og det for å få dette skikkelig digitalisert. Vi må bare gjøre det. Men det er jo
en del, det skal vi snakke mer om, hun og jeg snakker litt om det etterpå. Jeg har tent noen lys her, og et er slukket. Ja, det ser dere ikke, det er midt i. Men det er i alle fall 20 lys her, for det er 20 stykker som har gått bort siden vi gjorde intervjuet det. Og jeg vil gjerne lese de navnene på de 20 som har gitt oss kildematerialet. Det er Arne Karsten Karlsen, som er sønn av Lalla Karlsen. Det var Arne Kristiansen, som var intendant på det Oslo Nye. Og så var det Elisabeth Bang og Eva Berg, Gerhard Knop, som var, de var skuespillere. Gerhard Knop, instruktør, Gustav Adolf Hegg, Henki Kolstad, Helge Reis, Kirsten Sørli, Kjell Stormoen, Lasse Kolstad, Lars Vikdal, Liv Dommersnes, Lollo Skanke, Oddmund Berg, Pål Berg Hansen, Stein Grieg Halvorsen, Sissel Selleg, Vibeke Falk og ikke minst Wenche Foss. Så de er alle sammen, kommer dere til å få se nå. Så nå skal jeg vise vår lille katalogfilm. Vi begynner med den. Nå skal du få se et glimt inn i teatrets hukommelse. Over 50 teaterarbeidere er blitt intervjuet for å samle et levende kildemateriale for forskning og formidling. Du skal få møte kjente, kjære skuespillere, et par teaterfamilier, men også ukjente ansikter som har en funksjon inn i teatret. Tilsammen så belyser dette materialet det store, mangfoldet og magiske maskineriet som teatret er. Bak hvert intervju så er det fra 2 til 4 timers lange samtaler. Og nå har Oslo Museum, Teatermuseet, Norsk Skuespillerforbund og vi som er teamet bak dette prosjektet, 70, over 70 timers film til rådighet. Mitt navn er Wenche Medbø, og jeg har vært prosjektansvarlig. Intervjuene er blitt gjort av doktor Art Anne Helgesen og meg selv. Ja. Der fikk dere et lite glimt av alle disse 120 timene vi har. Det er jo, det var en morsom tid, og det var en spennende tid, og en strevsom tid, og i det hele tatt. Men nå skal det bevares, og det er jo lykkelig glad for. Den vi øvet oss på, det var Bart og Halla, han og jeg tatt med meg. Fordi vi hadde 5 spørsmål som vi stilte til alle sammen, for det hadde våre teatervisere funnet ut at det var de 5 spørsmålene som var viktig at alle fikk, sånn at vi kunne ha noe å forske på. Så Bartol, da vil jeg be deg om å komme opp, og så skal jeg stille deg et spørsmål, så du får se litt hva du holder på. Du står der da? Ja, ja. Ikke takk. Rør det? Nei. Nei, ok. Ja. Ja, men vent nå litt, du har ikke fått spørsmål enda. Nå må du, det er jeg som styrer dette her. Ja. Han er teatersjefen sin spørsmål, må liksom ta den litt. Ja, som først og fremst teatersjef og instruktør, så har vi da innkalt deg til dette intervjuprosjektet, Levende kildemateriale. Og så vil vi stille deg, jeg vil stille deg nå det spørsmålet vi har tenkt å begynne med. Og det er, hvordan begynte det? Hvordan kom du deg til teatret? Ja, da tror jeg jeg må innskrenke meg til å svare på det første spørsmålet, ellers så blir det alt for langt, det hele. Og hvordan kom jeg inn i teatret? Altså, under krigen så var det en livlig amatørteatervirksomhet i Oslo. Og jeg deltok ivrig. 18 år gammel så skrev jeg et tragisk stykke som på vers, som foregikk ute i Hotiheita, og det handlet om skyld og soning, noe som jeg ikke hadde noe grei på, men jeg skrev det, og vi spilte det med amatører i Bøndenes Hus. Så under krigen så var det 4 skuespillere og en gruppe amatører som hadde slått seg sammen og fått fatt i Stanislavskis bøker på dansk. Og de lavet noe som de kalte for Stanislavski-gruppen, hvor de prøvde å trene skuespillerteknikk etter Stanislavskis prinsipper.
Og de personene kjente jeg, noen av. Og efter krigen så opprettet Stanislavski-gruppen et lite teater i Oslo som heter Studioteater, som for øvrig er, det er skrevet en bok om det, men det er fremdeles et fantastisk, egentlig et forskermateriale, altså fordi at det var jo et teater som ble eiet av skuespillerne, de var til sammen 20 stykker, og de hadde en aksje hver, og de valgte selv sin teatersjef. Og de overlevde i 5 år, så de fikk jo aldri noen offentlig støtte, sånn at det døde av sult, bokstavelig talt, etter 5 år. Men, mens jeg var der, så fikk jeg jobb. I 47 ble jeg spurt om å komme dit, dog ikke i noen kunstnerisk sammenheng. Jeg skulle drive PR, det kunne jeg jo ikke, men så heldig for meg, så var det en inspisient på teater som ble syk. Noen måtte hoppe inn, og det gjorde jeg. Og var inspisient, så fikk teatret besøk av en dansk instruktør som het Sam Besekov, som var kjempegod. Veldig spennende, en av de store kanoner i min levetid i alle fall. Og han hadde alt for mye å gjøre. Så rett som det var, så måtte han reise seg. Han sa seg, å, jeg blir så syk. Jeg måtte til København. Det var bare løgn. Han satte opp et stykke i Malmø samtidig som han var på studieteater. Men nok av det. Jeg fikk jobben med å være hans regiassistent. Fordi at jeg var i huset og hadde fulgt med og... Og på den måten fikk jeg en slags skolering. Og så i 49, tror jeg, så ble Jens Bolling, som var på Studioteatret, han ble sjef for Roland Teater, og spurte om jeg ville bli med dit. Og så kom jeg til Roland Teater og ble fast ansatt som instruktør, 24 år gammel. Og siden det så ble det 150-60 iscenesettelser, som jeg ikke husker navnet på, men sånn var det. Det var begynnelsen. Det var begynnelsen. Og du skjønner jo det at når man har et intervjuobjekt som Bartol, så er det bare å trykke på en knapp, så kommer du ut. Men han er unik, og han husker så utrolig godt. Tusen takk for det. Nå skal vi vise en liten film som jeg akkurat har lavet, som Marken har lavet, en filmskaper. For det er nemlig 3 generasjoner Halle som nå er medlem av Dramatikerforbundet. Og det, så dere får se nå Bartol og Jesper, hans sønn. Det opptaket vi tok med Marken, der skjedde en teknisk feil, så hun er dessverre ikke kommet med på bildet, men det er tatt opp alt sammen. Så nå ser vi bare, dette er veldig kort. Bare sånn at du får hilse på det. Og det skal vi i gang med, det å intervjue dramatikerne. Anne vil veldig gjerne gjøre det, Anne Helgesen. Jeg for min del ble medlem i 1973, på bakgrunn av et stykke som heter Tordenskjold. Den gang skulle man ha skrevet et helaftenstykke som var oppført på en profesjonell scene for å bli medlem. For meg er Dramatikerforbundet først og fremst mennesker. Og det første mennesket jeg husker fra Dramatikerforbundet var da jeg holdt på med mitt første stykke og hadde tenkt å melde meg inn, så snakket jeg med daværende sekretær Liv Kern, som sa at det var ikke så enkelt å bli medlem av Dramatikerforbundet. Det syntes jeg jo den gangen var litt sånn overraskende. Jeg var jo sikker i min sak. Da jeg kom inn i forbundet så hørte jeg historier fra urtiden, og særlig var det 2 personer som gjorde inntrykk, og den ene var filmskaperen Arne Skaun, som var en tøff forhandler, flink til å skaffe honorarer til dramatikere, og så var det Hans Heiberg. Og Hans Heiberg er etter min mening det nyttigste menneske for norsk skrivekultur som har levet i min levetid. Han fikk gjennomført biblioteksvederlaget. Han fikk gjennomført innkjøpsordningen for norsk litteratur. Og han var i mange år
han var jo formann i forfatterforeningen, og så var han i mange år også radioteatersjef, hvor han kjøpte inn nye norske stykker i stort antall. Så i urtiden la grunnlaget for det Dramatikerforbundet vi har i dag. Så kom det en periode som ble på en måte bestemt litt av Odd Selmer, som innførte en tradisjon med at når dramatikerne ikke ble satt pris på andre, så måtte de sette pris på hverandre. Og han innførte en slags festkultur som gjorde at man møttes, man ga hverandre gledesglass og vakre taler, og man holdt store fester. For meg har Dramatikerforbundet nesten vært som en utvidet familie, og jeg opplever at det har vært både, hva vi kan si, kollegialt vennskap, et dypere fellesskap faglig, og noen private vennskap har også kommet ut av det. Og jeg har ofte tenkt at vi er veldig, veldig heldige i Dramatikerforbundet, siden det er så mange hyggelige og flinke mennesker her. Altså, dette er strålende. Tenk at man kan ha sånn flaks. Og da tenker jeg egentlig at det er jo ikke bare flaks. Jeg opplever at vi har både ansatte, tillitsvalgte og medlemmer som er dedikerte, generøse, profesjonelle og egentlig idealistiske, og med en et stort hjerte for Dramatikerforbundet som noe mer enn dem selv, og med veldig få sånne egne private agendaer. Og grunnen til at vi har det sånn, det tror jeg handler om at vi forvalter en eller annen kultur på at sånn skal det være. Og jeg tenker at med all respekt for opphavsretten og at vi forvalter kabelsektormidler i Norvako og hva vi ikke gjør, så tenker jeg at akkurat den kulturen som ofte får frem det beste i oss, det er noe av det viktigste dette forbundet har. Takk. Har vi noe hukommelse da? Nå tar vi opp alt. Best å ta det før jeg blir borte, vet du. Ja, jeg må det. Skal vi snakke en halv time? Ja, jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva synes dere. Jeg har en sort ennå. Går kamera? Ja, kamera går. Vi starter med et spørsmål. Og det er, hvordan startet det? Det startet tidlig, altså. Ja, jeg ble tatt med for å se Peer Gynt. Jeg hadde sittet lenge på pianokakken og øvet og øvet. Men i hodet mitt så spant andre tanker også. Og da var det lapp i porten nede. Ja. Teater hos Kolstad, 3. etasje. Ikke sant? Ja. Ja, da. Jeg husker ikke, det var 25 øre. Jeg tror vi tok noe. Ja. Og mamma ville jo gjerne bli skuespillerinne, og min bestemor Henriette Jæger fra Bergen, hun ville også gjerne bli skuespillerinne. Jeg spilte teater på loftet, vi fikk jo låne loftet av vaktmesteren, og jeg skrev stykket, og jeg spilte hovedrollen og, i det hele tatt. Og min søster, som ikke var noe særlig begavet, hun fikk den neste rollen. For det hele dreier seg altså om en dum hushjelp, og jeg nå hadde fått det fra. Skal jeg fortsette? Ja, ja, dreng. Og så alle ungene kom opp og tørket seg på matta og kom inn og opp og satt i sengene. Ja, akkurat. Ja. Så spilte dere. Og så spilte vi. Ja. Husker du hva dere spilte? Nei, jeg vet bare at Knut var den sterkeste. Ja. Og han greide å løfte. Jeg hadde to sånne runde, sånn som jeg hadde smør i, vet du. Ja, sånne butter. Butter, ja. Ja, akkurat. Ja, så hadde vi malt på det, og så sto det TKG. Ja, det tror jeg det var. Jeg skjønte ikke alt sammen, men det var veldig fint. Og så hadde han en vipp på det da. Og så grøyden, og så hadde han bare underbukser, vet du. Og så. Og så var han altså jorden sånn at det var så tungt at han rykket. Og hevet dette med voldsomme uttrykk.
Så da han var ferdig med det, så kom jeg inn og hentet og bare bar de ut. Og jeg var 3-5 år eller 4 år eller sånt. Mine foreldre, de lot meg alltid få se voksne, såkalte voksne forestillinger. Og de hadde den tanken at det jeg ikke forstod, det forstod jeg ikke. Men det var jo en del som allikevel går inn, og de var ikke så redde for at noe skulle være usunt for barn. Nei, nei. For eksempel erotikk og den slags det, som guddommen så, visste man jo ikke helt hva det var for noe, så man så det på scenen, så nei, det var tull. Men bare koblet jeg ut. Jeg tok med meg det andre jeg skjønte meg på. Og så hadde jeg det veldig heldige at jeg hadde denne faren min, som ble sjefen av Nasjonal, og hadde en loge, teatersjef-logen. Så jeg kunne, hvis jeg ble litt uvenn med de der i gaten, så kunne jeg gå ned, så kunne jeg be dem om de hadde lyst til å være med i teatret. Og så ble vi venner. Det var en stor ting å gå i teater. Det var en begivenhet. Og så plutselig er det en i salen som roper, ja, ja, opp mot taket. Og det var meg. Ja! Og så var det fryktelig flaut i pausen da, så tenkte man, kan du ikke sitte sånn og rope? Og så tenk på hjemmeveien. Løp jeg gjennom gaten og ropte, jeg skal bli skuespillerinne. Jeg hørte stemmen og forsøkte ikke rope når det var i nærheten av folk. Og da jeg kom hjem, så var heldigvis mamma og pappa, de bøvde ikke å snakke med dem, de satt og leste, og jeg kunne legge meg. Så var det en gang en historie jeg pleier å dra, en gang jeg kom hjem. Og hvor har du vært henne? Jeg har vært en tur på Blomma, ja. Og far da liksom, faen, jeg var på din alder, vet du, 18 år, så hadde jeg brødfødt familien min i 4 år, eller noe sånt. Jeg hadde gjort meg, han satt og drøft med pjoltra litt med Klemo, jeg hadde gjort meg, jeg var 17, sa Klemo, ja, vi gjorde noe sånn og sånn, når jeg var 16, så jeg var lov og fisk, ja, jeg brødfødde far og mor og jobbet når jeg var 14 år, jeg gjorde når jeg var 13, ja, jeg spilte i brødfødde når jeg var 12, jeg var på fisken når jeg var 11, og så drev de på, så var de helt nede i 7 år sammen, ja. Så begynte jeg å le. Så husker jeg far sa, er du leia? Så skal jeg gjøre deg en god tjeneste. For det er faen ikke noe lem. Nå kan du ta og pakke den der kjeset og kofen din. Den kofen du fikk når du kom til Sverige. Og den dressen din, så kan du under den gå ut på gata, så kan du vinne for deg selv. Det måtte jeg gjøre når jeg var på 9 år. Så sparket han ut. Ja. Dette er viktig. Og dette må arkiveres. Og gjemmes i berget det blå. Og ikke bli borte, det er det viktigste å si, og at vi kanskje nå kan tenke på å få det digitalisert. Bartol har begynt med et arbeid for meg å finne ut disse temaene som vi har, for vi har jo, det kan godt laves film om krigstiden, det er masse materiale på det, og teaterfamilier, det var viktig for oss. Og andre, og dette med studioscener og sånne, det er flere temaer som ligger inne i dette her, men det er klart at dette intervjuet går jo alltid litt frem og tilbake, og det er et stort arbeid å finne frem. Men vi har begynt litt grann, noe er liksom satt ned litt på papir. Ja, ja, for dere har ikke transkribert filmene. Hva er det for noe? Å skrive. Der vet du at jeg ikke har det, når jeg spør. Nei, for det er altså skrevet hva filmene, altså hva intervjuene handler om skriftlig, i et skriftlig dokument. Jo, jeg har begynt på det. Ja, har, mener jeg at jeg har sett noe. Ja, ja, ja. For da er det jo lettere å koble. Ja, for det er det arbeidet vi har begynt litt med. Men det er klart at der ligger det et arbeid, for du må se gjennom alt. Mm. Og jeg tror vi har, i hvert fall noen av intervjuene har vi gjort det med. Så vi har begynt. Men jeg vet jo liksom ikke helt... Det er et kjempestort arbeid. Og jeg vet, NRK er veldig interessert i dette materialet selvfølgelig, men de venter også på den biten av det. Så det er vel, ja, vi må nesten snakke litt sammen, forskjellige mennesker, og se hva vi gjør med det. Så det er det jeg hadde å by på. Da har dere fått et lite glimt av det arbeidet Anne Helgesen og jeg har gjort sammen. Ja, det er bra.
Ja.